Dette er en kort introduksjonsvideo om hvordan du bruker FileZilla for å overføre filer fra din lokale PC til serveren homehimolde.no, som vi altså bruker i kurset IB101. Det er for så vidt en generell video om hvordan du bruker SFTP. Det finnes andre verktøy enn FileZilla, men for eksempel WinSFP, men FileZilla er mitt foretrukne verktøy. Så er det første treffet du har, det er FileZilla. Du kan gå dit, og da skal du laste ned klienten, ikke serveren. Last ned klienten. Når den har kommet ned, så er det bare å... Unnskyld, klikke der. Når den er ferdig nedlastet, så er det bare å dobbeltklikke på den, sånn som vanlig, og den vil bli installert. Etter at du da starter FileZilla, så får du det vinduet her. Du kan for så vidt bruke den Quick Connect-linjen her oppe, men da må du huske portnummer, og i tillegg så må du skrive inn alt på nytt hele tiden. Det er mye bedre å opprette en site. Så la oss kalle den bare Home, eller for eksempel IB101. Så er serveren du skal koble til, er homehimolde.no. Velge SFTP, da slipper du å huske at det er portnummer 22. Så velger du innloggingstype, spør etter passord. Så skriver du feide brukernavnet ditt, det vil altså si det du bruker i fronter og studentweb og på datamaskinene på labben. Dette er en teststudent. Og kan vi si OK, og bare for å vise at den er lagret, så trykker vi Site Manager, og der kommer den opp, og da kan du dobbeltklikke på den. Og der er du inne. På høyre siden her borte, så ser du innholdet på serveren, som rett og slett bare er en annen datamaskin. Og du ser at i det øverste delen av vinduet så ser du hele treet med mapper, mens i nedre delen så viser du innholdet. Så nå står du i mappa Home Diverse IB101, og innholdet er de mappene og filene her nede. Når man skal laste opp ting til serveren som skal vises på hjemmesiden din, så er det inni HTML-mappa du skal komme. Så da kan vi dobbeltklikke på den. Og da ser vi at den er tom, og at det er HTML-mappa vi står inni. Når du skal navigere deg opp igjen nå, så kan du enten dobbeltklikke på de to prikkene, eller du kan bare dobbeltklikke, enkeltklikke på den mappa du vil gå til. Når du skal laste opp ting, så er det bare å finne tingen, for eksempel på skrivebordet. Kanskje du skal laste opp ansatteliste, og da kan du enten dra den over, eller du kan høyreklikke og velge Upload. På samme måte så kan du faktisk laste ting ned også. Du kan dra den tilbake eller høyreklikke og velge Laste ned. Ja, da er du klar til å bruke FileZilla og til å etterhvert installere Drupal. Lykke til!